pausen oppviste Marius så bra at alle mentorene ville ha han på sitt lag. Men hvem av mentorene vil Marius ha? Du en fullblodsproff allerede. Jeg vet at det ikke er en gitarkonkurranse, men du var veldig, veldig trygg på gitar. Skal du gjorde... relatere deg til alle disse folka som du har hyppet her, du? Er ikke det vi alle prøver? Jeg gjør det ikke, og om 4 måneder så er de gutta her på turné selv og holder på, og da... Det andre som dere har gjort, det er jo knallbra. Men før jeg kom hit så hadde jeg et klart valg, og det er jo Magne, for jeg respekterer det du har gjort, så... Det hadde stått bak så fryktelig mye. Selv om du sitter i rullestol og er på gamlehjemmet, så... Nå er jeg redd for at du skulle si at du har stått dette. Du skal være min mentor. Det er det bra. Fy! Jeg er så drøyt. Jeg har aldri fått så mye bra tilbakemelding på en dag. Jeg tror det tar litt tid før det går inn. For det å komme fra å spille pubjobber og være en helt A4-student til å få så mye skryt for det du gjør, det er helt ufattelig. Han hadde jo den der indie-viben med en gang da han åpnet munnen. Og så liksom, tenkte jeg at jeg må ikke bare forelske meg i det fordi jeg liker det. Jeg må liksom høre litt. Ja. Men det var riktig. Det var helt riktig. Likte han. Marius er en kandidat til å vinne konkurransen. Utover det så tror jeg han har potensialet som artist som er mye større enn det. Vår neste deltaker, Deborah, vokste opp i et kristent miljø der popmusikk var bannlyst. Jeg er jo oppvokst i en veldig sånn kristen, veldig sånn halleluja-familie. I begynnelsen, når jeg var litt yngre, så var det veldig sånn der, du skal bare høre på kristne sanger. Så på skolen, når de pratet om ulike sanger og sånt, så måtte jeg bare late som at jeg visste hva de pratet om. Du, mamma og pappa, dere må jo være stolte her. Jeg er veldig stolt. Ja. Det er noe som er veldig viktig for henne. Ja. Har du vært i en form for sceneopptreden første gang dere så henne på scenen, hvor dere på en måte ble liksom overvist om at dette er plassen hennes? Ja. Jeg tror det var for mamma og pappa, så var det en konsert da jeg sang en sang som handler om at man har fått en drøm, og den virker umulig. Og så sier pappa det at, vet du hva, det er dette du er på en måte skapt til, og det betydde veldig mye for meg. Taktikken min, det er å gi alt. Ikke holde noe tilbake. Akkurat nå så vil jeg bare inn og synge. Jeg er klar. Remember those walls I built. Maybe they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make up a sound. Oh. Find a way to make you win. But I never really had the doubt. Standing in the light of your halo. I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. Is the risk that I'm taking. I am never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need. Kom igjen, så slut. I can feel your halo. I can feel your halo.
Ser du hva jeg gjorde? Jeg lurte dem. Oh, ja. Ja. Du trykker alltid når jeg trykker. Så jeg ville ha deg for meg selv. Ja. Du snublet litt i begynnelsen. Det er jævlig lavt. Men så ble jeg bare mer og mer engasjert og hektet. Takk. Jeg synes det ble for lite spesielt i forhold til originalen. Og det var vel en av grunnen til at jeg holdt igjen, og så var det plutselig over. Hei! Gratulerer! Det blir gøy! Ja? Gratulerer. Siste tiende sekundet. Å, herlighet. Så trykker han på stolen. Å, det var Sondre. Takk Gud for han, altså. Det er jo kjempegøy. Ja. Hallo, liksom. Jeg er videre. Jeg er videre. Jeg er ikke utgangspunktet ute etter folk som er flinke til å synge. Særpreg, da er jeg solgt. Yvonne er ei genert jente som til nå har sittet på jenterommet og spilt for seg selv. Men nå tar hun endelig mot i seg i håp om å nå ut til flere. Jeg skriver egne låter, tekst og melodi selv, som regel basert rundt piano, og veldig ofte i moll. There's no one outside, it's just the wind blowing trees. Gjennom musikken så kan jeg på en måte blottstille meg uten at det blir for vulgært for publikum, og jeg vil gjerne at musikken skal snakke for seg selv. Det ser kanskje ikke sånn utenpå, men det rister litt inni. You wanna stay with me in the morning. You wanna hold me when I sleep. I was made to tread the water, but now I've gotten in too deep. For every piece of me that wants you, another piece backs away. 'Cause you give me something that makes me scared all. Hva heter du? Yvonne. Nå er du uansett på mitt team. Og da kommer du til å få treffe han som har produsert den låta. Du driver og kaster i masse sånn glitterball i deltakerne dine. Nei. Jeg synes du liksom slåss med stoffet på en eller annen måte som viste at du var ikke helt tilpass med det, men det var et eller annet som ville ut her. Og det synes jeg er spennende. Det skal bli kult å høre Magne og deg, hva dere kommer opp med. Det er din. Yeah. Du, jeg fikk nesten ikke med meg at han snudde deg på slutten.
Det var akkurat det siste. Det var siste, men hva som er inni her nå? Det ristet ganske fælt akkurat når jeg var ferdig å synge. Yvonne, hun er på en måte en litt sånn dark horse. Jeg falt for et eller annet helt sånn ubestemmelig i henne, som jeg er ganske sikker på at hun har veldig mye mer inne. Om Yvonne kanskje er av det mer melankolske, rolige slaget, så er vår neste deltaker Gry, en dame som sprudler av energi og som gleder seg til å rocke på scenen. Hallo, Gry! Hei! Du smiler ditt breieste smil. Ja. Jeg bare gleder meg her nå. Hvor lenge har du holdt på med musikk, da? Jeg kan tippe sånn profesjonelt på scenen siden 96. Nå føler jeg at når jeg har fått de barna jeg skal ha, jeg er veldig glad for at jeg har fått to nye jenter. Så nå er det litt sånn tid for mamma igjen, synes jeg, og tre litt fram i spotlighten. The Voice for meg, det betyr et skritt videre. Vi bare ut og gjør det nå. Ut og synge nå! This ain't a song for the broken hearted. Stopp, Els! Du? Jeg heter Gry. Hei, Gry. Du, det var veldig underholdende. Det blåste jo foroversveis på oss gjennom stolryggene her. Det var litt utenfor den stilsjangeren som jeg på en måte er på leting etter akkurat nå. Men det var ikke noe gærent med innlevelsen. At du kan synge er jo selvsagt. Jeg hadde snudd meg med én gang. Ja, flere ganger. Og du snudde. Ja, du sang jo knallbra, og det er kraft og teknisk dødsbra. Så det er ikke det det handler om nå, liksom. Det var jeg ville ha det der siste suget i magen som manglet litt sånn sett. Det er jo ikke så mange sånne sjanser man har. Så jeg tror hun var litt sånn, nei, nå prøver jeg en siste gang et eller annet. Liksom da nå. Du var så kul! Men du var så flink! Du sang så veldig bra. Jeg sto her med gåsehud ut av håret mitt sto, altså. Jeg har det enda. Men jeg skjønte virkelig ingenting når ikke du snudde seg. Jeg skjønte virkelig ingenting. De ville ikke ha rocket. De ville ikke ha det. Jeg tror, altså, jeg er veldig fornøyd med det jeg gjorde. Veldig, veldig fornøyd med det jeg gjorde der inne. Jeg kunne ikke gjort det noe bedre, så det var ikke det de var på utkikk etter og da. Vår neste deltaker, Monica, har utvilsomt tatt musikken som sin ledestjerne i livet. Og slik har det vært en god stund. Det var her i Gjerdrum Kulturhus det hele startet. Her fikk jeg drive med amatørteater og dans og sang. Da jeg var 16 år gammel, da gikk jeg og søsteren min videre til landsfinalen i Ungdommens kulturmønstring. Det var den aller første låten jeg skrev. Og det var vel den inspirasjonen og motivasjonen jeg trengte for å forstå virkelig at det her kan jeg, og det er det jeg vil drive med. Jeg får ofte inspirasjon til å skrive låter når jeg er ute og reiser. Og da sitter jeg på tog eller buss og skriver tekster ned i boka mi, som jeg alltid har med meg. It's empty in the valley of your heart.
The sonnet rises slowly as you walk away from all the fears and all the faults you've left behind. I fjor sommer så fikk jeg en bachelor i musikk fra LIPA i Liverpool. Jeg har hele veien fulgt hjertet mitt i forhold til musikk. Dette er det jeg virkelig ønsker å drive med resten av livet. Jeg håper at The Voice kan hjelpe meg med å nå mitt mål. Det å formidle musikk og nå ut til et større publikum. Jeg har mye på hjertet, skjønner du. Så jeg tror det å kunne få synge foran et større publikum, det er det som er målet mitt. Jeg har noe inni meg som jeg har lyst til å vise frem. Hei, Volga. Hei. Her sitter du i ensomheten. Ja, jeg gjør egentlig det. Jeg sitter veldig godt her i sofaen. Da. Ja. Nå er det jo sånn at disse mentorene de kan ikke se deg når du kommer ut på scenen. Hva tenker du om det? Jeg synes faktisk det er veldig deilig. Uansett hvordan de dømmer, om de snur seg eller ikke, så har de hørt stemmen min. Og ikke sant, synes det er bra på grunn av altså, hvordan jeg har håret mitt eller hvilken farge jeg har på klærne. Vi får se da. Vi får se om noen snur seg det hele. Ja, ja. Det er litt skummelt å være i denne musikkbransjen, for man vet aldri helt hva man går til. Hvis det skjer, og noen positive ting skjer, og du blir glad, så kan du hoppe av glede. Men gjør det da, og ikke sånn, så veldig mye før, for da blir du skuffet. I heard that you're settled down, that you're found a girl and you're married now. I heard that your dreams were even true. I did it to you. Old friend, why are you so shy? It ain't like you to hold back. Oh, she's so flink. Oh, not so flink. I hate to turn up out of the blue, uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I'd hope to see my face, that you'll be reminded that for me, it isn't all fine. Never mind, I'm fine. So jeg samler meg litt. Hva heter du? Monica Blomeid heter jeg. Monica Blomeid. Hva? Det var en utrolig fin tolkning av den sangen. Den må være utrolig vanskelig å synge siden den er så ny. Og han synger så en ekstremt karakteristisk og på en måte dynamisk vokalist. Men du gjorde en utrolig, utrolig bra jobb med det. Det hadde vært utrolig kult å ha deg på mitt lag. For du hører hjemme med min gjeng i større grad enn de forskjellige her. Jeg ble lamslått av hele... Jeg hadde ikke ventet det. Altså, vi hører veldig mange gode vokalister her, men du er jo i en helt egen klasse. Du er jo på vei, mel uten oss, på vei, og du må ikke velge feil. For det velger du ikke meg, så får du aldri vite hva jeg kunne hjulpet deg med.
Jeg er målløs. Uansett så er jeg målløs, jeg har ikke noe å si. Ja, jeg har prøvd å gjøre meg noen tanker før jeg kom hit, men det var egentlig umulig å samle de tankene i det hele tatt. Jeg tar et valg. Og jeg velger Magne. Jeg skal hjelpe deg så godt jeg kan. Helt uavhengig av det som skjer her. Det var nydelig. Jeg ble helt satt ut, jeg. Det var helt fantastisk. Å, takk, er du overveldet? Ja, overveldet, ja, men det skjønner jeg. Det er jo ikke hver dag man får sånne... Nei, ikke det hele tatt. Hvordan har du det da? Det var så flott. Det var overveldende og kjemperørt. Herlige tilbakemeldinger. Hvis jeg ikke klarer å gjøre noe med henne sånn utover det her, så har du lov til å henge opp plakater av rumpa mi. Det handler jo om å finne noen dører som du kan åpne for sånne som henne, og sørge for at du ikke liksom, lar dem bli igjen der hos folk. Altså, at du på en måte er der. Følger opp, så klart. Ja, at du er der, liksom, at du biter deg fast, ikke sant? Og bare... Det årene sier jo sitt. Nå kan jeg gå hjem. Det er helt sikkert. Gå ut og hopp og sprett og... Ja. Det er over! Du er med videre! Hun burde jo være en internasjonal stjerne. Hun er jo sinnssyk. Hun må bare få tilgang på alt hun trenger å få tilgang på. Hvis jeg ikke klarer det, så må jeg bare gi opp. Etter i kveld har Magne kallet til seg Knut Anders, Marius, Monica og Yvonne. Sondre sikret seg Thomas og Debra. Josef fikk Annalisa. Og kun Susanna fikk en plass på Hannes sitt lag. Neste uke i The Voice. Ja? Jeg hørte det fra begynnelsen, så var jeg sånn som en dame i Jerry Maguire, liksom sånn, you had me here, hello. Det var en sånn brekk i stemmen din når du gikk opp, som gikk i ryggmargen på meg, da var jeg sånn. Hadde du spasert inn i studio hos meg, og vi skulle jobbe til å skrive, så hadde jeg blitt verdens lykkeligste. Musikk.